Nej, altså, det gider ikke at diskutere. Nej, John Deere er bedre enn Mette Førersen. Bare spør henne mor. Mor! Den John Deere er bedre enn Mette Førersen. Ja, det ser du. Jeg liker country og damer med svære patta, så hold kjeften når de skal hente øl i stedet for datla. Og jeg liker country. Jeg har en far som kjører lastebil. Hver eneste dag han kjører mange mil. Og når han kommer hjem om kvelden lukter han parfymer. Til mor mi sier han bare at det lukter fra bryne. Far min har alltid sagt du må vokse opp og bli en mann. Begynne å drikke himkok og bli like tøff som han. For skal du noen gang bli dama på deg, må du bli like tøffe og tyste som meg. Og si at jeg liker country og dame med svære patta, så hold kjeften når de skal hente øl i stedet for å tatle. Og jeg svikter aldri skinnvesten eller hatten. Og blir jeg rettig til som møter